mellom Sundling og Skistad. Og klarer du å treffe, klarer du å ta med deg farten I denne svingen da? Kan du ta Sundling på innhjel? Åh, det var et lite forsøk, men Sundling fortsatt først. Ja, det her blir tett. Kom igjen da, Kristine! Og det et kort oppløp. Og det blir side om side. Sundling mot Skistad. De helt oppe av hverandre, og Skistad tar det. Skistad tar det. Jeg usikker på om Sundling var helt fornøyd med den manøveren. Ja, det lignet litt på, var det Skje og Skar her tidligere? Ja, det var side om side.